Norges maritime næringsklynge er verdensledende, og det er viktig å arbeide for at vår maritime næring får gode rammevilkår, forskning og teknologiutvikling som kan bidra til vekst og styrke næringens konkurransekraft. Norges rolle som global skipsfart- og offshorenasjon er det viktig at vi ivaretar og videreutvikler. Og Norge har et stort potensial innenfor grønn skipsfart som må realiseres. Og for å lykkes med det, så er det viktig at myndighetene i større grad stimulerer til ytterligere grønn vekst og konkurransekraft i norsk maritim næring, som vi har nettopp diskutert i budsjettdebatten, og at vi sikrer også konkurransekraften i norsk maritim næring, som legger til rette for økt eksport av lav- og nullutslippsteknologi i maritim sektor. Samtidig så mener Høyre at en lovfesting av særordninger for sjøfolk også ikke skal medføre kompetanseflukt fra andre yrkesgrupper som er viktig i maritim sektor, og derfor er det avgjørende å ivareta det. Havet er en sentral del av verdiskapingen i landet vårt, og Norge er og skal være en maritim stormakt. Og for å bevare vår posisjon så må vi også ha folk i næringen. Totalt sett så har antall norske sjøfolk holdt seg relativt stabil de siste årene, og det tross alt for at maritim næring også har gjennomgått en krevende periode med begrensninger i skipsfart og en mer utfordrende markedssituasjon. Høyre er opptatt av at maritim næring skal vokse de neste årene, og derfor så er det også gledelig at søkertallene til maritime fag i de videregående opplæringene og opptak til maritim fagskoleutdanning og maritime utdanninger på universitets- og høyskolenivå har gått opp siden 2018. Jeg registrerer at også SV gjennom dette forslaget går langt inn i debatten om norske lønns- og arbeidsvilkår. Og det samtidig som Stortinget avventer regjeringen sitt lovforslag til norske lønns- og arbeidsvilkår for skip i norske farvann og på norsk sokkel. Høyre er veldig skeptisk til de forslagene som er på høring. Vi er redd at det kommer til å ramme norsk maritim sektor. Og vi ser bare hva de ulike høringsinstansene og sine bekymringer knyttet til forslaget. Det er unaturlig for oss å gå inn i de forslagene her nå, før vi ser den helhetlige saken til endringer og forslag som regjeringen legger frem. Da vil Høyre bidra til en forsvarlig behandling av saken i Stortinget og bidra til at ordningen for norske sjøfolk blir ivaretatt, og at vi sikrer en forutsigbarhet og stabile rammevilkår for næringen videre.